vi er jo tett samarbeid med NTNU, og vi ønsker på en måte å få utvikle en god geofagmiljø her oppe. Og da føler vi viktig å gå ut likt til alle da, så vi på en måte støtter både mot petroleum, men også andre berglinjer, slik at vi kan bygge et godt miljø her. Og vi, et godt geofagmiljø, det gagner både oss og andre da. Det er jo egentlig helt ideelt. Vi trenger jo det for å få til turen, hvis ikke så blir det veldig dyrt for oss som skal være med da. Så vi har en del ting planlagt som koster ganske mye penger, geologiske ekskursjoner med guide, busstransport, fly hit og dit innad i Chile da, som vi skal til. Så vi egentlig helt avhengig av å få spons fra bedrifter, så det veldig viktig for oss. Oljebransjen en veldig internasjonal bransje, og det at vi får dra til en helt annen del av verden og se hvordan kulturen der, det hjelper veldig på inntrykket man sitter igjen med da. Og så det jo veldig mange internasjonale bedrifter, norske bedrifter, og se arbeidsmiljø og arbeidsprosedyrer i andre land hjelper veldig på da. De tre ekskursjonene vi snakker om nå, de skal jo dra rundt omkring i verden i siste året av sitt studium for å få den internasjonale erfaringen som de snart vil dra nytte av når de da ferdig. Så det veldig positivt at vi får konkret støtte av industrien til sånne spennende og viktige formål. Vi ønsker jo flinke folk, og felttur det nøkkelen for å bli en god geoperson. Så da håper vi at vi ser effekt om et par år da.